Og mens vi venter på Per Sandberg som kommer inn her. Hei Per, du kan ta den mikrofonen nærmest meg. Du kommer fra Liberalisten, og Geir Ugland Jakobsen fra Demokratene setter fra seg kaffekoppen og kommer inn til oss straks. Du kan ta den mikrofonen der, Geir. Dere to skal få, du må stå litt lenger bort der, tenker jeg. Ja, det må vi gjøre sånn, så må du komme her, Geir. Og så må du litt bort der. Dette er supert. Dere skal få rikelig med sjanse til å reklamere for egne partier her nå. Jeg lurer på, Per Sandberg, hvorfor er det sånn at du endte opp i Liberalistene? Hva var det FRP? Når mistet FRP deg? Ja, jeg sier jo det at det var vel ikke FRP som mistet meg, men det var vel motsatt, tenkte jeg si. Ja. Men altså, det er klart, FRP utvikler seg også i en retning som har nasjonalistiske trekk, proteksjonistiske trekk, og er med på å bygge en større stat i stedet for å redusere den massive staten vi har. Det er mer reguleringer, og jeg registrerer at både FRP, Demokraterne, for øvrig alle partiene som står på Karl Johan i dag, vil jo bare gi mer gratis. Og jeg stiller jo det klassiske spørsmålet, det er ingenting som er gratis, er det det? Men alle skal gi og yte i større og større grad. Det betyr at man bygger ut velferdsstaten og statens byråkrati enda mer enn noensinne. En stat som holder på å sprekke av byråkrati, embedsverk og utgifter. Til og med under altså en ikke-sosialistisk regjering, så har statens andel av bruttonasjonalprodukt øket fra 55% til 66%. Og det er dramatisk når vi ser på perspektivene forover, fremover i forhold til økonomi. Les perspektivmeldingen fra regjering. Den sier det klart og tydelig. Nå må vi finne en helt annen kurs, og liberalistene har funnet løsningen på dette. Ugland Jakobsen, din historie med Fremskrittspartiet er litt annerledes. Du ble tuppet ut av partiet, du. Jeg meldte meg ikke ut av partiet. Jeg ble ekskludert. Ja. Men jeg vil si det samme som Per, at det var egentlig ikke jeg som forlot FRP, det var FRP som forlot meg. På hvilken måte da? Fordi jeg kjente FRP og først Anders Langes parti, som var det første jeg kom i, som et nasjonalkonservativt parti. Og det har hele tiden vært en dragning begge veier, både mot ekstrem liberalisme og nasjonalkonservatisme i FRP. Jeg følte at liberalismen hadde tatt det fullstendig over, den dogmatiske liberalismen. Og dogmatisk liberalisme, det har jeg alltid hatt problemer med. Jeg er selv siviløkonom og samfunnsøkonom, og vet at det er veldig få markeder som er perfekte. Så man kan ikke bare si at man er et ja-parti og si ja til alt, for det, å si ja til noe betyr å si nei til noe annet. Det er ikke noe som er gratis. Hva? Det er ikke noe som er gratis, som Sandberg sier. Det er ikke noe som er gratis, og det kan jeg si litt om, for det er noe av det som demokraterne vil, det er å prioritere annerledes. Og vi vil gi folk mye. Vi vil ta vare på velferdssystemet, bygge ut velferdssystemet. Vi vil sørge for at distriktene igjen blir bærekraftige. Det er veldig mye vi vil gjøre. Vi har 8 sideprogram som er en plan for Norge. Og noe, bare en ting. Det som er at noen sier at nei, men det kan vi ikke finansiere. Men det kan vi. For vi har en vanvittig stor offentlig sektor. Den største offentlige sektoren i et ikke-kommunistisk land. Den har est ut som en løpsk bolledeig siden begynnelsen av 70-tallet. Og kanskje før. Og det må vi gjøre noe med. For det, norsk offentlig sektor, den er base for en enorm offentlig sløsing. Den er overadministrert, og vi kan sammenligne med andre sammenlignbare land, som for eksempel Finland, som sier oss at vi kaster bort vanvittig mye penger. Men jeg kan bare spørre, du er nasjonalkonservativ, bare helt kort. Det er jeg. Ja. Så han, Ugland Jakobsen og Demokraten er et eksempel på de nasjonalkonservative elementene du mislikt med FRP sin tid. Jo, men det er veldig interessant å høre på det som blir sagt her, fordi at først og fremst, når man ser på Fremskrittspartiets utvikling, jeg ønsker ikke å stå her og snakke så mye om Fremskrittspartiet heller, men nei, det er jo tre fløyer, og det har det ikke vært. Men altså, jeg har skrevet ideologien og partiprogrammet til Fremskrittspartiet, og det er klart at det har sterke innslag av liberalisme, men landsmøtene til Fremskrittspartiet hadde også en retning av at nasjonalstaten skulle styrkes, staten skulle styrkes, velferdsytelsene skulle styrkes, altså enda mer gratis, i en situasjon der at alt for mye går ut av statskassa allerede. Og så er det interessant da, for at nasjonalkonservatisme, ja, det er litt vanskelig å fange opp hva man faktisk mener med det. Men når de kaster ut Geir på grunn av det, så beholder man det selv. For at jeg vil jo påstå det at sentralstyret til Fremskrittspartiet i dag, de er jo fullt på linje med Geir, så det er jo ikke noe forskjell av hele tatt. Og derfor er liberalistene jo da et alternativ til dette, fordi at blant annet så har vi gjort da, ja, oppsiktsvekkende for mange. Det er rart at ingen journalister har kritisert oss enda, vi hadde jo forventet det. For at vi ønsker nå å fjerne inntektsskatten for alle. Det er en stor debatt om fattigdom og forskjeller som øker. Det er ett grep du kan gjøre i forhold til det, og det er å fjerne inntektsskatten for alle. Vi tillater oss også å være så høy og mørk at vi sier at vi kan bruke noe av oljefondet i en periode på 20-25 år.
For da får vi økt vekst, og da vekster oljefondet gjennom 25-30 år. Dette handler om at enkeltindividet, små og mellomstore bedrifter, i ferd med å kveles av en stat, og demokraterne og Fremskrittspartiet er tilhengere av dette. Og det forstår jeg ikke noen ting av. Proteksjonisme, nasjonalisme for lille Norge er det verste som kan skje oss når vi ser på verdensøkonomien, hvordan den utvikler seg nå. Se på Brexit, se på England nå, hva som skjer. De mister alle muligheter, de mister markedet sitt, de mister arbeidskraft. Og de anbefaler nå å kjøpe julegavene i september, for i desember så har man ikke julegaver på hyllene i England. Dette er resultatet av demokraterne og delvis Fremskrittspartiet sin politikk i fremtiden. Du skal få svare, Ugland Jakobsen. Jeg må bare si en ting. FRP er invitert her for å svare på de påstandene som kommer. Mange fikk sikkert med seg at FRP-leder Sylvi Listhaug avlyste sitt besøk her kort tid etter vi publiserte noen saker hun ikke likte i Dagbladet, som kom med beskyldninger rundt kulturen rundt seksuell trakassering i FRP. Hun har hatt stående invitasjon til å møte opp siden det på Teams. Vi har sagt vi kan komme der hun er. Vi har sagt vi kan ta denne sendingen når som helst. Hun kommer fortsatt ikke. Hun bare får sagt det. Ugland Jakobsen, Sandberg kritiserte deg lenge og vel her. For meg høres ut som han mener at Demokraten er et farlig parti. Jeg tror ikke han egentlig mener at vi er et farlig parti. Nei, ikke farlig. Men altså, jeg har jo lest programmet til Demokraterne, og jeg hører hva Geir sier. Ok, de er for en streng innvandringspolitikk, en restriktiv utenrikspolitikk, men ellers så fremstår de som rene sosialdemokrater. Iblandet litt nasjonalisme. Det tar jeg som et kompliment. Det er det beste han kan si til noen, tror jeg. Ja, det, vi tar nemlig med oss en god del sosialdemokrati også. Men vi ser at sosialisme og kommunisme har vært til ulykke for alle land hvor det har fått et overtak. Det er vi i hvert fall enige i. Det er vi enige om, så det kan vi ikke ha. Men det norske velferdssystemet er bra, men det må styres riktig. Men du er ganske redd for eksempel islam. Ja, det er, men vi kan ta det. Nei, la oss ta det med en gang. Er du redd for islam, Per Sandberg? Nei, men altså, at vi skal forebygge. Jeg har jo fremforhandlet Europas strengeste innvandringspolitikk. Helt nødvendig, nettopp for å ivareta velferdsmodellen vår. Men nå står velferdsmodellen for fall allikevel. Og derfor så har liberalistene lagt frem, for vi kommer til å trenge arbeidskraft. Men vi må innføre et system der at det ikke kan komme til Norge og få free housing og cash benefit, sånn som i situasjonen nå. Innvandring til Norge handler ikke om været, vet du. Det handler om det at du kan komme hit og få hus og logi gratis. Og derfor så må vi endre velferdssystemet vårt og bli mer treffsikker i forhold til velferdssystemet vårt. For meg så er det jo et paradoks at vi har et velferdssystem som skal yte ytelser, barnetrygd og en hel masse andre ting. Nå skal vel du også ha gratis tannhelse for alle. Det skal jeg. Så du skal altså ha gratis tannhelse til Hegner og Røkke og hele bøtteballetten. Vi må lage et system som treffer den som faktisk trenger det. Ikke ha et velferdssystem der at alle har tilgang til det. Nå må vi svare. Du er blitt sosialdemokrat, får vi høre. Hva sa du? Du er blitt sosialdemokrat, sier Per Sandberg her. Ja, men jeg har aldri vært dogmatisk liberalist, jeg. Jeg har aldri vært villig til å slippe løs alt, for det som sagt, det finnes ikke perfekte markeder. Jeg er siviløkonom, jeg vet masse om markeder. Jeg vet at man kan ikke bare ha et blindt slagordpreget forhold til politikken, sånn som mange ekstreme liberalister har. Jeg mener også at det er fint mulig å klare seg som lite land hvis man innretter seg riktig. Norge er vanstyrt i dag, vi tar mange veldig dårlige beslutninger. Vi er ikke nok på egne interesser. Lille Sveits klarer seg fint i. Og Storbritannia vil også klare seg. De får nå en friksjonssetback i forhold til at de går ut av EU, men det kommer til å rette seg. Så det å spå Great Britain nord og ned, det er jeg ikke med på i det hele tatt. Når det gjelder islam, så er det en egen sak. Og selv islamister og muslimer selv sier jo det at islam og demokrati er ikke forenlige. Det er problemer med den ideologien. Det er ikke bare en religion, det er også et politisk system, og det må vi forholde oss til. Vi kan ikke bare la et alternativt politisk system som ikke lar seg forene med demokrati få flertall eller en stor vekt i Norge. Det kan vi ikke tillate. Jeg har ikke noe imot en og en muslim, det har ikke noe med det å gjøre, men jeg har noe imot islam som politisk bevegelse og som politisk system, som samfunnssystem. Så er det velferdssystemet. Vi vil bygge ut velferdssystemet videre. Vi mener velferdssystemet. Med hvilke penger da? Det sa jeg nettopp. Skattebetalernes penger. Vi ville gjerne rasjonalisere offentlig pengebruk i Norge. Vi har et regnestykke, til og med nedfelt i vårt program, som sier at vi kan spare 500 milliarder per år. Yes. Og det kan relateres til Finland blant annet, som faktisk driver mye mer effektivt, og leverer bedre tjenester enn Norge på veldig mange felt.
Det fullt mulig å tenke nytt. I norsk offentlig sektor så kan man sjekke inn, men man kan ikke sjekke ut. Det nesten som i Hotel California. Der bare fyller det seg opp med kostnader og høyt betalte ledere. Det særlig administrasjonsskiktet som dyrt. Dessuten selve pengebruken dyr. Vi vil ikke bruke penger på karbonrensing for eksempel. Ikke på vindturbinsubsidier, som forresten et veldig godt eksempel på et marked som mistolket å være fritt. Det ikke fritt i hele tatt, for der det store bieffekter ved at de som bygger ut på hjelp av norske subsidier, statlige penger, de beriker seg i tillegg på det norske fellesskapet, for de landskapene som ødelegges av vindturbiner, det våre rekreasjonsområder, det våre ville dyrs ferdselsområder, og den norske naturen uvurderlig, den kan vi ikke tulle med. Her tuller vi med den, og verdsetter den til null i dette markedsregnestykket som skal liksom være lønnsomt å drive vindturbinvirksomhet. Det det slett ikke. Dere antiglobalister og lover å aldri støtte en globalistisk regjering. Demokraterne og demokraterne har på måling i Dagbladet tidligere hatt direkte mandat inn på Stortinget, eller etter valget nå. Hva synes du om det, Sandberg? Altså, et parti som sier de antiglobalister. Jo, men altså, det er jo dette folk må stille seg spørsmål om. Altså, all velferden vi har i Norge, all rikdommen vi har i Norge, bygd på handel. Kall det gjerne globalisme. Det å sette et negativt fortegn foran globalisme, forteller hvor demokraterne står hen. Jeg synes jeg ser for meg Norge når vi begynner å meste markedene våre og inntektskildene våre for å bygge velferden videre sånn som nå her Geir ønsker seg. Norges velferd, all velferd egentlig, bygd på fri handel, liberalisme, og så skal man skape noe negativt ut av det. Det altså ikke... Norsk økonomi kommer til å gå på en gedigen smell på et eller annet tidspunkt. Innenfor ja, ikke bare hans, men hvis vi fortsetter likens, jeg ser ikke noe forskjell med sittende regjering. Du hører ikke noe forskjell på Arbeiderpartiet. Jeg hørte på Støre på landsmøtetalen hans, der at han sier vi skal ikke ha en mindre stat, vi skal ha en større stat. Han sier til og med Støre at vi skal bli likere, og sånne ting fryser av. For det mangfoldige forskjellene som skal til nå for å så restarte norsk økonomi etter en pandemi. Og det klart at når jeg ser at folk streiker, i disse tider også, så forteller det noe om at det norske folk bortskjemt. Man må innse realitetene, at man betaler så høye skatter og avgifter i dette landet, at produksjonen går ned, effektiviteten går ned. Jeg driver selv en bitte liten bedrift, og det nesten klin umulig å få ansett folk. Jeg må faktisk ut for å hente folk til å jobbe, fordi at ytelsene gjennom det offentlige velferdssystemet av en sånn karakter at det bedre faktisk å ikke jobbe. Særlig nå under pandemien, med alle disse tiltakene som er iverksatt der. Jeg har en datter som tjener 700 000 i året. Hun uvanlig utifra de andre sine definisjoner. Da det Ugland Jakobsen på Sandberg, takk. Ja. Per, du ser ikke det vi ser. Du snakker relativt dogmatisk, og du hører fortsatt ikke på det at vi vil ha en mindre stat, vi vil ha en mer effektiv stat. Norge vanstyrt, Norge amatørmessig drevet. Vi trenger kompetanse inn på Stortinget. Vi har ikke noe kompetanse. Men på ene siden skal du krympe staten, på den andre siden så skal du øke staten. Ja, men hør hva jeg sier. Ja, selvfølgelig vil jeg det, for vi kan drive mer effektivt. Vi har drevet bedrifter i 40 år, Per. Jeg kan dette her. Men du vil slanke staten, men så vil du øke statens utgifter. Det er ikke dermed mer velferd, er ikke dermed sagt mer stat. Du bør ikke ha større stat for det. Hvem det som leverer velferden i Norge? Det staten. Ja, ikke sant? Men du trenger ikke større stat. Du vil ha gratis tannhelse, 13 milliarder. Du trenger ikke mer karbonrensing for det. Du gjør ikke det. Du kan drive effektivt allikevel. Men det er velferdssystemet vi snakker om. Karbonrensing har ikke noe med velferd å gjøre. Det er forskjell på globalisme og handel. Det er klart vi vil handle med andre land. Selvfølgelig skal vi handle med andre. Og de har ingenting med globalisme å gjøre. Vi har EFTA i bånd av EØS-avtalen. Den kan vi gå inn på når som helst. Vi oppfører oss som den lille ungen i gata uten selvtillit som ikke får venner. Vi deler ut ukepengene våre og godteriet til alle vi ser i håp om at de skal bli venner med oss. Ifølge vårt land så koster EØS-avtalen vår Norge 160 milliarder kroner i året. Det er helt vilt. Har vi så dårlig selvtillit at ikke vi greier å hevde oss sånn som Schweiz? Selvfølgelig kan vi det. Vi har like mye ressurser. Vi har like mye kompetanse. Det bare tull. Vi må få tilbake selvtilliten. Vi må rette ryggen og si vi Norge og vi selv meg gode. Jeg synes det rimelig interessant at Geir også viser til Schweiz, for det gjør faktisk også liberalistene. Altså ideelle, modern må jo være Schweiz. Men der har det veldig lite med globalisme og nasjonalisme å gjøre, altså.
eller nasjonalkonservatisme, det finnes du, finner du ikke i Sveits, for å si det sånn. Det er noe helt annet. Vi har direkte demokrati, og de bestemmer selv. Direkte demokrati, og så har man betydelig lavere skatteavgifter, og en velferd som folk sørger for selv. Men nå bestemmer vi det landet jeg vil ha. Ja, du vil ha Sveits. Og så er du nasjonalkonservativ. Yes. Det henger ikke på greit. Jo, det gjør det faktisk. Stopper vi der, så er dere på en måte enige om å være litt uenige, men glad i Sveits begge to. Jeg må stille dere kjapt et spørsmål til slutt. Dere har jo vært med i FRP lenge. Vi har beskrevet gjennom kilder, både åpne og anonyme, en ukultur i FRP, hvor kvinner som sier ifra om ugrei oppførsel de blir utsatt for, seksuell trakassering, blir kastes under bussen, blir det hevdet. Kjenner dere igjen i den beskrivelsen av Fremskrittspartiet, Sandberg? Nei, men jeg vet jo det at Fremskrittspartiet brukte betydelige ressurser på å rense opp i rekkene. Og lykkes de med det? Ja, stort sett så gjorde man det. Hvis man går tilbake til 2003, 2004, 2005, det er at Fremskrittspartiet hadde en rekrutteringsbase som var helt unik. Vi hadde altså så mange talenter, særlig jenter. Og på det tidspunktet så ble det lagt ned betydelige ressurser på å legge en strategi for å hindre dette. Men det er klart at dette vil forbli en debatt. Og det vil alltid dukke opp situasjoner og saker i et sånt fora, der at du får denne type saker. Ugland Jakobsen, tar Sylvi Listhaug dette på nok alvor, tror du? Jeg kjenner ikke saken godt nok. Det er klart det er uheldig. Når det er sagt, så er også den MeToo-bevegelsen, den har sin berettigelse, men den blir også misbrukt. Så man må holde tunga rett i munnen her, og ikke dømme alle nord og ned før man kjenner saken godt nok. Tror jeg. Så det at MeToo er blitt et våpen, det er det ingen tvil om. Og som sagt, jeg understreker, den har sin berettigelse, men misbrukes den, så ramler det dem som trenger det mest. Ja. Men det som er aller viktigste her, og det var jo det vi tok for oss i Fremskrittspartiet i sin tid, det var jo liksom å sikre rekruttering. Og det er klart at hvis du har gjentagende sånne episoder som dette, så greier du ikke å rekruttere de riktige talentene. Og de talentene hadde FRP flust av. Og vi ser også i liberalistene nå at vi dukker opp flere og flere talenter. Og hvis ikke vi greier å ta vare på dem i partiorganisasjonen, så mister vi altså fremtidens kanskje beste politikere. Tusen takk, Per Sandberg for Liberalistene, Geir Ugland Jakobsen for Demokratene. Takk for at dere kom til valgboden begge to. Da skal vi få inn, jeg kan jo gjenta det forresten, at Fremskrittspartiet var invitert der. Sylvi Listhaug har en stående invitasjon til å møte opp i valgboden og svare på vegne av partiet. Den velger hun fortsatt å ikke benytte seg av. Martine Ørdal og Marie Simonsen, hva hørte dere her i denne debatten som varierte mellom å være to veldig enige herremenn og to illsinte herremenn? Vi har jo feiget litt ut denne gangen og rett og slett bestemt oss for ikke kaste terning, fordi at det var så på siden av denne valgkampen og norsk politikk, slik de diskuterte. Det er to veldig interessante partier, i den forstand at demokraterne har jo gjort en kjempesterk fremgang i særlig Kristiansand, hvor de vel hadde 13% i forrige kommunevalg, og har ligget inne på noen av våre målinger med et stortingsrepresentant, selv om de sier at det er lite sannsynlig. Det som er interessant er jo at de har tatt noen av liksom, de ganske to sider ved FRP med seg ut i det videre. Begge to er opptatt av sløsing, og det hører vi jo at Sylvi Listhaug også er opptatt av, men de vil kutte ganske kraftig. Men jeg synes jo at demokraterne fremstår som et litt sånn trømsk, norsk variant av et litt sånn trømsk parti. Men hørte du litt om Trump her i Geir? Ja, jeg hørte absolutt det, og han hadde dessuten lært Carl I. Hagens triks med å stirre rett inn i kamera og snakke direkte til publikum. Mens liberalistene har jo kjennetegnet seg ved at de nettopp vil kutte veldig mye i offentlige utgifter og alt mulig sånne ting, er for liberale friheter, liberalistiske friheter, som blant annet er interessant at denne gruppen som vi har skrevet en del om, disse rikingene på WhatsApp, de er litt begeistret for liberalisme. Det er jo Martine. To veldig erfarne FRP-politikere, fordi nå representerer utbrytere på hver sin front. Så vi hørte jo også en slags kamp om forståelsen av Fremskrittspartiet her. Og jeg synes det var interessant at Per Sandberg anklaget demokraterne for ikke være mer nasjonalkonservative enn hele FRPs sentralstyre. Så det er jo også en del av den knivingen som foregår her nå. Vi så jo ved inngangen til valgkampinnspurten at de var reelle problemer for Fremskrittspartiet. Tappet velgere i hver sin ende. Og som Marie sier, ikke sant, på de to forrige målingene som Ipsos har gjort for Dagbladet, så har demokraterne gitt oppslutningen, vært inne med et mandat på Stortinget, og det vil i så fall være da sannsynligvis Vidar Kleppe, fordi de er sterkest i Agder.